Det kan se ut som Rolf-Göran Bengtsson, det er det. Det er verdenseneren Rolf-Göran Bengtsson fra Sverige og Caruso La Silla. En 10-årig hingst etter Montebello La Silla. Dette er jo en hest som er avlet hos hans sponsor i Mexico, Alfonso Romo. Rolf-Göran har så ranket 1 i verden, ligger på en 6. plass i dette sammendraget med 119 poeng. Han var 2 i Hamburg og Cannes og vant 2 avdelinger i fjor. 2 etapper. Europamester er han også. Dette er jo den yngste og minst rutinerte av Rolf-Görans 3 topphester. Hadde den på Superliga nasjonsåpningen i Rotterdam og hoppet dobbelt null på hinder der. Dette er jo en hest som bruker litt tid i luften. Den er veldig forsiktig. Men absolutt en god arvtager for å ta over etter Ninja La Silla når den skal pensjoneres nå etter hvert. Fantastisk hoppende Caruso La Silla, og har en utmerket pilot på ryggen da. Det armbindet han rimer på venstre arm der, det er jo tegn på at han er ranket 1 i verden. Siste linja. Skal klare seg inn under tiden også. Ja, og dobbelt feilfri på Rolf-Göran. Det betyr at det er første doble feilfrie i konkurransen. Rolf-Göran var feilfri i første omgang, og det betyr at der har Rolf-Göran Bengtsson lagt grunnlaget for en omhopping. Det er også da samtidig de med 4 feil blir skilt gjennom tiden, og det er Kent Farrington som har litt bedre tid enn Erik Lamas. Meget bra runde der av Rolf-Göran Bengtsson, en hest dere kan merke dere, Caruso La Silla. For en fantastisk fin hest. Den har alle kvaliteter.